Da det Frode Larsen fra IE og Tone Jannicke Gummesen Thon, Industri Energi, gjør seg klar. Vær så god. Ærede dirigenter og kongressrepresentanter, under punkt 3.9, produksjon, linje 606, så stender følgende. Petroleumsnæringen må utvikles i tråd med hensyn til arbeidsplasser, klimamålsetninger og behov til våre viktige handelspartnere. Her vil jeg gjerne hatt inn en ny linje, men det trenger faktisk ikke, for det dekker alt det vi er ute etter. I klartekst så betyr dette her at petroleumsnæringen skal utvikles, ikke avvikles. Jeg synes teksten sånn som den står er veldig dekkende, og om du tolker den rett, kjære dirigenter, så er den utrolig sterk. Jeg støtter ellers det som mine gode venner Erik Birkeland og Ingar Haukeberg har sagt i sin innlegg. Det er veldig gode innlegg som reflekterer vår bransje. Sindre Ensrud, Fellesforbundet, en stor takk til det. Det du sa, det er noe som virkelig går inn i mitt hjerte. Så vil jeg rette en stor takk til IE, LO, NO og oljeselskapene som stod sammen for å få på plass den berømte oljepakka i 2020. Der er det mange arbeidsplasser og fikk satt i gang flere prosjekt. At Erna Solberg da i dag går ut og erkjenner at det er feil i den forbindelsen, og sier at oljepakka var for gunstig den gangen, det får noe så være, for ingen av oss kunne vel vite hvordan Europa ble sjående ut 2 år etterpå. Når man i tillegg da har med seg den uttalelsen som LO-kongressen har, som er så sterk som den er, så passer den nok ikke inn for Høyre, for det er jo den eneste som skal ha den holdningen om å bevare oljenæringen. Mykje har blitt sagt om oljeprisen og den situasjonen som er i Europa, og verden er i, og jeg mener at vi ikke er i en posisjon for å kunne sette en sluttdato for norsk olje- og gassproduksjon. Vårt forbund er helt klar på hva vi mener om dette her, og innspillet som Jørn Eggum hadde i sitt innlegg om den usikkerheten om Europas evne til å stå imot Russlands utpressing og den kraft- og energikrisen dette kan føre til, så er ikke dette her tida for å sette noe sluttdato for norsk olje- og gassproduksjon. Men så litt til min næring, og det som da går på leteboringssiden. Mange snakker om leteboringsstans. Et vedtak på Stortinget vil umiddelbart virkning kaste 10.000 boreriggarbeidere direkte ut av arbeidsledighet, og veldig mange på land vil også miste jobben sin. På sikt er det fryktelig mange, og tallet 200.000 de har florert, og det var der det ligger. Det er den beste hovedavtalen i Norge, og kanskje en av de beste tariffavtalene. Denne svir noe jævlig, dere. Det som fremmer dette forslaget må ta inn på det djupeste alvor, det er konsekvensene et sånt forslag er. Å stå her helt i alvor og faktisk mene at våre organiserte arbeidsplasser skal legges ned på en LO-kongress, den største verste scenen av alle, ikke bare skuffende, det er direkte ondt å høre på. Og da i tillegg tillates å peke på at alle nye arbeidsplassene for mine fagforeningskamerater som vil stå i kø for oss, hvor faen er det han? Alle har jobben. Kjære kongress, fatt vedtak som vi kan stå for. Utvikle, ikke avvikle. Kjære kongress, ærede dirigenter, vær så snill. Ikke legg ned jobben våre. Takk for meg.